Ja, da tenkte jeg at jeg skulle ta og lage en sånt lite videoinnslag her fra min egen lille stue, mitt nye hjem. Det er ikke så ofte jeg gjør det her på YouTube, men for en gang skyld så tenkte jeg at jeg skulle gjøre det her. Nå skulle jeg vel ha snakket engelsk egentlig, men vel, det er jo noe jeg ikke kan så særlig godt, så det får bli med norsk, så godt som det lar seg gjøre da. Jeg har jo publisert en del videoer, jeg ser den siste herfra, som jeg får bruke i Porsanger. Den er jo en del over 150-160, så hvis nok har vært inne på den. Ja, det skjer det jo smått med hva som skjer der noen er. Ellers så sprer jo disse videoene seg, så langt jeg kan se når man søker på mange andre stasjoner enn YouTube. Men vel, dette er nå en lite opptak jeg gjør for å vise at bor nå her og trives med det, er stille og fredelig. Min lille hund sover, og jeg har nå pustet mitt gjort mitt daglige gjøremål av en eller annen grunn. Sånn som man trenger å gjøre, andre ting har jeg gjort som man nødvendigvis ikke trenger å gjøre. Vel, ellers så vil jeg jo si det går jo bra her og sånt. Man skulle jo kanskje ha vært på den her filmfestivalen på Nordkapp i Honningsvåg, filmfestivalen der, men vel, det får jeg se. Det er noen mil å kjøre dit ut og betale i dyre dommer bompenger og sånt, om det lønner seg, og hva skulle man gjøre der egentlig. Men vel, ellers så går nu dagene sine vante gang, og det gjør det vel for de fleste på en eller annen måte. Jeg hadde nok ikke så mye å meddele denne gangen, og det var det mest bare for å gi et lyd fra seg. Egentlig var det meningen å gjøre et opptak på Facebook, men der fungerte ikke det her videoopptak-greien i den grad at det lot seg gjøre. Så derfor så tenkte jeg, hvorfor ikke her på YouTube. Nå blir det litt mørkt, for skjermbildet blekner litt av og til, eller slår seg av hvis det ikke er noe særlig aktivitet. Ellers så håper jeg alle har det bra og koser seg og sånt, og hygger seg. Ja, nå er det jo midnatt, klokken er 1.18.02. Fredag, vi har gått over til fredag 17. september 2010, og enda er det høst her oppe, noen regnfløy her oppe i husveggene for en stund siden, men ellers så er det stille og rolig. Nå hørte jeg med han på butikken at folketallet er jo gått ned igjen her i Kistrand, Oddefjord, Smørfjord, og spesielt i Kistrand, i dette koseområdet. Hva var det han sa? At det var 30 mennesker mindre som bor her enn, og det var før sommeren, eller bare for en tid tilbake. Så nå er det vel en 100, eller var det 130, en 20-30 mennesker har forlatt sted. Det var vel rundt 150, nærmere 160 her tidligere. Så bare i løpet av samme måned har det forsvunnet en del folk. Og sånn, så hvor mange blir det igjen? Ja, det er jo et spørsmål. Noen har flyttet, spesielt de unge menneskene, der rører nu Bilbo på seg og strekker de på kropp og sjel. Så vi er nu to stykker, en hund og jeg. Ellers så er det mange folk godt oppe i årene, godt voksne mennesker som bor her. De unge, de flytter ut for at de trenger arbeid. Nå er det jo snakk om det der fiskebruket i Smørfjord, at det kan kanskje gi 10-15 arbeidsplasser hvis nå kommunen og myndighetene ellers og fylke og hva det måtte være, lager en morlo.
Den har det jo vært pratet om siden en gang på 50-tallet, eller kanskje tidligere, uten at det gav noen resultater. Det ble bygd en mollo der ute hvor vi bodde, ute i Ytre Normanset i sin tid. Nå må dere se, jeg må ta et par andre briller. Her har jeg sånne billige briller som man kjøper på de her, og de er litt skive og skakke innimellom. Men da har det kommet, hva er det, 5.33, 5.32 minutter. Kanskje ikke vi skal holde på så veldig lenge, men det er det jeg vil si at... Som sagt, der ute i Trinomansvut, hvor vi bodde like ved Skarbergtunnelen, der har vi en mollo. Den kommer opp omtrent i den tiden vi flyttet dit i 59. Det begynner å bli en del år siden. Jeg har ikke begynt å regne på mange, mange år siden der, men i hvert fall, vi bodde jo der tre familier, en annen familie, en gammel klassekamerat, senere klassekamerat av meg. Og hans foreldre og søster, og så var det besteforeldrene hans, og så var det oss da, min far og min mor, til min far døde i 62, og mine besteforeldre, farfar og farmor. Men vi flyttet jo derifra, og alle flyttet derifra, nå er det bare ingen som bor der, noen har hytte, og vi har et fjøs og et sjone ved sjøen som min yngste bror vedlikeholder. Og så har vi da Sønsmia, avdelingen til Sønsmia gitt ved Tana bru. Så holder litt åpent innimellom, eller så er det litt reinstid der og sånt, og litt folk ute i Hønsa ved veivesenfolk som vedlikeholder der om vinteren og passer på tunnelen, Skarbergtunnelen. Så sånn enn det der. Vel, nå skal jeg ikke prate noe mer. Det har blitt jo kjedelig og langt for de som måtte minne det. Så jeg tror jeg stopper det her greiene for å finne ut hvordan man gjør det. Vel, det er jo bare å trykke kanskje på denne knappen, så blir det ferdig. Vel, da ønsker jeg deg en riktig god natt med skakkebrille her og litt sesam.